Jønneberg ligger fint oppe på heia mellom Øvre Bø og Eikebygda. Jønneberg var en stor og flott gard og er nevnt allerede på 1500-tallet. De siste som bodde på gården var Mattis og Dordi. Mattis døde i 1937 og Dordi i 1950, og siden da har det ikke bodd folk på Jønneberg. I denne historien skal vi høre litt om tusser og haugmenn som har holdt til her. På Jønneberg var det en stor gammel eik som i uminnelige tider hadde blitt dyrka som en helligdom. Denne eika var eldgammel og et av de største trærne som fantes i Bø. Den var hul, og det var plass til 6 mennesker inni den. En gang i 1904 slo lynet ned i denne eika, så den ble ødelagt og brant delvis opp. De skal ha sagd over det som sto igjen og prøvd å telle årringene, og kom til at eika måtte være over 1000 år gammel. Folk var mer overtroiske før i tida. De trodde på tusser, på nisser og haugebønner, og det var vanlig at de som hadde råd til det, sette ut graut. Og på Jønneberg satte de ut graut under Jønnebergeika. Så var det en julekveld at Jønnebergmannen Lars var på en snurr. Han hadde vært en rundtur til naboene og ønsket god jul og fått noen juledrammer. Da han kom hjem, sa kjerringa at nå måtte de se til å få ut grauten. En tjenestegutt sa at han hadde sett haugebonden stå ved eika med ett lys i hver hånd og vente på grauten. Da ble Lars arg og sa at nå måtte det bli slutt på denne grauteskikken. Dermed så treiv han flintebørsa og gikk ut og bortover til eika. Der lyste det fra 2 lys. Lars sikta midt imellom og brente løs. Etter den tid kom aldri haugebonden til Jønneberg mer, og det ble aldri satt ut graut seinere. Det er de som vil ha det til at det var en fattig husmann under Jønneberg som var haugebonde. Han stilte 2 lys under eika, gjemte seg et stykke fra til de kom med grauten. Så kom han fram og henta grauten og bar den hjem. Den kvelden Lars kom farende med skudd istedenfor graut, så skjønte han at nå var det slutt på både grauten og moroa. Men det gikk ikke bra for Jønnebergmannen etter dette, og eika gikk det også galt med. Noen år etter ble den ødelagt av lynet. Det er de som mener det var slik mange andre steder på gårdene rundt i bygdene, at det var fattige husmenn som henta grauten som ble satt ut til tussene. Og var det slik, så skal det være vel unt.